Det at det gjør det mulig for så mange å føle at Jens Bjørneboe min, er nok noe av det som fascinerer meg mest. Hvordan er det mulig å gå fra den strenge antroposofen på 50-tallet, som primært var opptatt av metafysikk og det åndelige, til pornografen? I dette bindet så begynner det i Kristiansand, med hans barndom og ungdom. Og så følger jeg han gjennom krigen og inn i forfatterskapet. Da han dro fra Kristiansand som 18-19-åring, så påstår hans storebror at han skifta dialekt på Nora-Gytu. Veldig raskt, med andre ord. At han skapte nye personligheter. At han gikk inn i nye sammenhenger og tilpassa seg, samtidig som han åpenbart beholdt et eller annet som han opplevde at var seg sjøl. At jeg har vel kanskje gjort det vanskeligere å tro på mytene. Men samtidig så håper jeg at jeg har gjort han minst like fascinerende.